Jo, med sånn, når jeg først begynte å liksom, jobbe med ideen, så blir så før man, alltid med en startup, så før man blir alt for forelsket i en idé, så burde man prøve å drepe den egentlig. Så jeg sånn, det noen grunn til at dette ikke skulle gå? Så da brukte vi en del tid først på å se, sånn, det noen juridiske barrierer? Eller det noen ideologiske barrierer som gjør at på en måte, Nyby umulig? Nyby jo veldig inspirert av egentlig, delingsøkonomien, hvor man kobler behov og ressurser på nye måter. Da. Så klarte vi, prøvde å liksom drepe ideen, klarte ikke det. Og så tenkte vi, ja, ok, det en kommune som gær nok til å være med på å teste og pilotere produktet, sånn at vi har en kommune vi kan bygge dette sammen med? For vi ville ikke kunne bygge Nyby alene. Og så tenkte vi sånn, ja, man må sikkert snakke med 20 eller 40 kommuner, og så kanskje en gær nok til å være med. Og så startet jeg bare i Asker, fordi det der jeg vokste opp. Og så var det full tenning både hos politisk ordfører og rådmannsledergruppe. Så på første forsøk, som var utrolig kult. Og så gikk vi bare til bydel Gamle Oslo, for det der jeg bor. Og de også ville være med. Så da var det jo helt sånn, ble vi utrolig positivt overrasket da, over at to av to, de to første vi snakket med, ville være med. Og så tenkte vi, ok, da har vi noen vi kan bygge tjenesten sammen med. Begynte å bygge mer team. Og var egentlig helt sånn under radaren. Vi snakket ikke om dette her til veldig mange. Vi ville ha noen resultater før vi begynte å snakke om det. Men likevel så var det flere bydeler her i Oslo da, som hørte om det. Og så kom Bærum til, og så har Drammen kommune kommet til, og mange flere kommet til, bare gjennom at de har snakket med hverandre, som kjempegøy. Og så jo velferdssamfunnet ikke bare kommuner. Det nye velferdssamfunnet som vi bygger, ikke bare kommuner, men det også ideelle og private organisasjoner. Så derfor så fikk vi også med Gjensidig ASA, og vi fikk med Kirkens Bymisjon og flere andre. Sånn at hvis gjennom å lære av hva som felles mellom disse her, så kan vi lage den kommunikasjonsplattformen som gjør at de kan samarbeide mye bedre på tvers. Nei, og det har vært også kjempeviktig, for en stor utfordring med offentlige anskaffelser jo veldig ofte at offentlig på forhånd bestemmer en spesifikasjon som da en privat eller et annet selskap skal levere på. Og det har vi klart å styre helt unna, så vi har på en måte delt visjonen. Vi har hatt, alle våre partnere har hatt samme visjon som oss, at vi skal lage en plattform for morgendagens velferdssamfunn. Og så har vi helt bevisst ikke spesifisert akkurat funksjonene i produktet, sånn at vi gjennom og teste med brukere fra de forskjellige organisasjonene, kunne komme fram til hva som bra og enkelt system å bruke. Så da har vi brukt mye tid på å ta liksom kompleksiteten i offentlig sektor og i samarbeidet mellom de ulike sektorene, som vedtak og juridisk og kvalifikasjoner og dette her, ned til en ekstremt enkel brukervennlig tjeneste. Og det har vi gjort gjennom at vi har fått den tilliten fra kommunene til at de tenker at ja, dette her får vi til, og så har vi brukt kommunene som testlaboratorier og hatt et veldig sterkt samspill med dem, uten at de har styrt akkurat hva vi skal gjøre når. Og det tror jeg er nøkkelen da. Man får frihet til å utvikle noe bra. For da kan vi bruke den, få all know-howen fra kommunen, hva som skal til for å få dette til å bli bra, og tilfredsstille lovverk og så videre. Og så kan vi bruke startup-mentaliteten som det vi god på, som å jobbe lean med å teste, bygge litt og teste og lære og så videre. Som veldig bra måte å kombinere beste av to verdener, egentlig. Og det en kjempeviktig del, for det liksom, teknologisiden jo en del av det, det bare verktøyet. Og så det juridiske grenseganger, og så det på en måte mindset og kulturendring, som den tredje store arbeidsstrømmen, og det må vi jo ha med kommunene på. Derfor så det jo all på en måte interessant digitalisering, da det jo egentlig en del av digital transformasjon, at man ikke bare putter strøm på papiret, men at man også endrer måten man jobber på. Og derfor så det jo det veldig mye endringsledelse egentlig, som vi jobber sammen med kommunene på. Og derfor så det viktig også når vi velger ut hvilke kommuner vi skal jobbe med og sånt, at de endringsvillige og ønsker å se nye muligheter gjennom nye koblinger. Nei, det er jo det at det blir tatt i bruk i praksis og skalert. For det ser vi, det jo veldig mange som synes det gøy med innovasjon og med digitalisering, som et prosjekt litt på siden. Men så det jo at det blir en del av daglig drift, og da endrer man den måten man jobber på. Og det alltid vanskelig med alle prosjekter. Det å bare gå fra en måte å jobbe på til en annen måte å jobbe på, på en måte, det tar tid og krever modning, og det jo full forståelse for også at i offentlige prosesser, hvor det viktig at man har ryggen fri i forhold til juridisk og så videre, at det føles komfortabelt og trygt, og det en veldig viktig del av vår jobb, da.